13. desember. Er det ikke Santa Lucia i dag, da? Er ikke det 13. desember? Herregud. Jeg våkna klokka 8, og så svarte jeg på noen meldinger og sånt. Og så tenkte jeg at jeg bare skulle slappe av litt, så jeg fikk trykt på å skru av alarmen. Og så våkna jeg litt over 12 i dag. Jeg har ikke sovet til 12 på flere år, sikkert. Altså, jeg tror sist jeg sov 12 var ja, en skikkelig sånn hardfila da, men det er jo greit, men... Jeg sov til fuckings 12 alene. Herregud. Jeg kom hjem i går, og så var jeg, for å være helt ærlig, litt full. Jeg har ikke drukket siden oktober før det her. Og så drakk vi jo litt vin og sånt, så jeg hadde med meg liksom alle skvettene jeg hadde igjen i leiligheten. Og jeg ble faktisk full. Herregud. Helt fucked, altså. Nei, det er ikke noe rart når jeg ikke drikker noe på en stund. Men tenkte jeg å åpne dagens luke. 13. Hvor er det da? Der. Da har vi den her. Nombro 13. Shower gel. Enda en shower gel. Jeg fikk jo mango for noen dager siden. Pink grapefruit shower gel. Jeg elsker det Body Shop sine shower gels. Jeg liker lukten av pink grapefruit. Rabba start på en ny vlogg, miss. Jeg har rynstykker i ommen. Klart. Ikke klart med det, ja. Nei. Body gel er greit å ha. Grisene, jeg er sliten, ass. Og det gjorde jo at vlogmessen i dag kommer litt forsinket, da. Fordi jeg pleier å legge ut en sånn klokka 12, men hvorfor det blir 15 på 3-tida, da? Jeg fikk faktisk laget noe kort, jeg kan vise dere. Det første ser sånn ut. God jul! Og så... Jeg synes som en treåring har gjort det her. Men det er veldig koselig, da. Og så lagde jeg en god jul med nisse på. Den ble ikke så bra. Den ser hvertfall ut som en treåring har gjort, men... Så den tredje her... Den ble sånn. Den ble litt mer sånn scrapbooking-style. Det er hyggelig at jeg vil lage det kort. Det er faktisk sykt hyggelig. Det er ikke sånt jeg pleier å gjøre, liksom. Ja, da har jeg tre kort til jul i hvert fall. 14. desember. Nå er klokka 10:30. Jeg våkna litt sent i dag. Faktisk, jeg våkna sånn. Hvor våkna jeg da? Litt før 10. Og så har jeg tatt meg en dusj. For jeg tok selvbrynning i går. Og til dere som lurer på hvordan selvbrynning jeg bruker, så er det Sofie Elise Glød i dag. Og nå skal jeg åpne... Pappekalenderen. Det er litt sånn irriterende morgen, fordi det er en kunde som er litt kranglet i dag. Ok, nummer 14, der er den. Ta-da. Hvem er som er der? Spøkelse. Slutt nå. Nummer 14. Matte Lip Liquid. En søt sånn mauve-rosa farge. Den er i fargen Nairobi. Kamelia. Hørte litt ut som et eller annet fra papirhuset. Bra lykke! Yeah. Nå har jeg i hvert fall rundstykker i ovnen. Jeg skal spise rundstykker, ja. Først vitaminene mine. Magnesium. Omega 3. Det er D3-vitamin. I do take my vitamins some days. I just forget it a lot. Ja, jeg tenker jo på å snakke når det hender noe nytt. I dag så skjer det ikke så veldig mye. Jeg skal seriøst redigere litt, kanskje. Jeg må filme en TikTok som skal sendes i dag. Jeg må... Ja, litt usikker faktisk. I morgen så skal jeg på roadtrip med pappa til Oslo, eller han skal hente meg til Oslo, så da lurte han på om jeg ville sitte på og være med han på den turen, og det vil jeg jo, for jeg har mer lyst til det enn å liksom sitte hjemme hver dag. Da har jeg lyst til å liksom være med på en roadtrip innimellom. Så det blir gøy. Onsdag så skal jeg til fiolinmakeren på VR for å stemme fiolinen min. Ligger oppe der. For den har ikke vært stemt på mange år, og når jeg prøver å liksom stemme på den, så altså de der stemmeskruene på toppen er helt til å kjøre liksom, så det går ikke an. Så det blir gøy. Det som skjer nå er det at klokka er 2. Det jeg har gjort i dag er egentlig at jeg jobbet med den TikTok-en, leverte den til godkjenning. Det skal egentlig komme en video i dag, men det har vært litt sånn... Det blir litt sånn frem og tilbake. Så nå skal jeg endre på den videoen, tror jeg mest sannsynlig, sånn at den får forhåpentligvis kommet ut i dag. Planen er å trene i kveld, spise laks til middag, og jeg må egentlig bare gjøre det her fort som fy! Okay, nå er klokka 4:15, og jeg tenkte å begynne å lage middag nå, fordi hvis jeg skal på trening 17:30, så er det lurt å ha spist før det. Det jeg tenkte å lage i dag er laks, stekt laks,
stekte rosenkål og ovnstekte poteter. Og der mandelpoteter. Så kjøpte jeg bare noe annet, sånn. Jeg kjøpte en sitron, fyller på pepper. Kjøpte sitronpepper, fordi det veldig godt på laks. Private shit. Og nytt vaskepulver, for jeg har ikke mer igjen av det. Flambi terkerøl! Det var det. Nå skal jeg egentlig bare borge. Ok, nå skal jeg dra på trening, og jeg kjenner at det skal bli digg. Bare få ut litt aggresjoner, for i dag så har det skjedd et par ting som jeg ikke kan snakke om, for det kommersielt. Som har irritert meg. Så skal faen meg bli digg. Bare dra og trene og bare få det ut. Altså, det er jo som andre jobber at det er ting man irriterer seg over, ting som ikke går som man vil, og i dag er en sånn dag. Og så tenker jeg at jeg viser ikke treninga i dag, kanskje. Eller jeg kan ta den med. Tilfelle rottefelle. Vi har bare snakke om noe. Nå er jeg hjemme fra trening. Men denne videoen her er jo i samarbeid med Libresse. Og det er fordi at jeg vil snakke om deres nye kampanje. Som heter Designer Vagina. Og det vil jeg snakke litt om fordi, som for eksempel jeg da, har følt lenge at jeg har fått veldig sånn bollemus. Og det er liksom relevant å prate om nå, for jeg har vært på trening, og jeg har følt at jeg har fått så veldig bollemus i visse tightser, spesielt de fra Gymshark. Det her, jeg vil bare spre og pep-talke dere litt med at fitta di er fin som den er, liksom. For det er jo så mange som liksom drar og gjør en sånn der kirurgisk operasjon, eller det er jo blitt en del som gjør det, fordi den prosessen, eller healing-prosessen på den, er den raskeste på operasjoner eller noe. Det betyr egentlig det at folk liksom, kanskje noen synes at de har for lange kjønnslepper, så de fjerner dem og gjør de kjønnsleppene kortere eller mindre da, og liksom forandrer på dåsemor. Og altså, selvfølgelig må folk gjøre som de vil, men jeg vil også veldig gjerne liksom snakke til dere om at tissen deres er fin som den er, liksom. Jeg, altså, selvfølgelig så er det mange ganger jeg tenker sånn, er fitta mi fin? Liksom, er den litt for slapp? Er den litt for slingrete? Liksom, jeg tenker så mye rart om dåsa mi, fordi jeg har sett og hørt at folk opererer den. Og det skal ikke være sånn. Fordi, tenk den dåsa. Altså, du skal tisse med den, du skal ha sex med den, du skal please deg selv med den, du skal føde med den, mest sannsynlig. Du har mensen med den. Altså, tenk så fin den tissen din er. Og jeg tenker sånn, alle dåser er forskjellige. Akkurat som alle kropper, alle øyne, alles hår, øyenbryn, pupper, romper er forskjellig. Og det er det som er så flott. Det er akkurat det som er så flott, fordi vi er forskjellige. Altså, hvor kjedelig hadde det ikke vært hvis alle hadde hatt lik dåse? Tenk det da. Og jeg vet at det er så mange som er usikker på liksom vulvaen sin, og det gjør meg så trist. Jeg er sikker på at, altså, jeg synes alle sånne dåser jeg har sett i hele mitt liv er så fine, fordi det er charm i det at alle er forskjellige. Og det som er trist er det at det er sykt mange norske jenter, spesielt unge jenter, som enten har gjort den her designer vagina operasjonen, eller har tenkt det. Norske jenter. Og enda tristere, så er det barn fra 9 års alderen som ønsker å gjøre den her operasjonen. Barn fra 9 års alderen tenker på å forandre vulvaen sin. Altså, hæ? Eller
liksom. Og det som er så synd er det at det er jo veldig mange sånn i forhold til porno da, så er det liksom en glatt barbert, stram vagina som ikke har leppene, eller de indre leppene er ikke på utsiden, og alt er liksom så stramt og tight og lite. Og det er ikke det virkelige bildet av en vulva. Så jeg vil egentlig bare snakke litt om at alt det her med vulva shame, eller altså tabubelagt, egentlig prate om vulvaen sin. For å være helt ærlig, når jeg så statistikken og alt det her, og fikk beskjed om at det var barn helt ned i 9-årsalderen som vil, tenker på og har tenkt til å forandre tissen sin eller vulvaen sin, så blir jeg veldig sånn, hæ? Jeg vil egentlig bare ta det opp for å spre liksom litt sånn awareness med at folk har forskjellig vagina, eller vulva, eller dåsemor, eller hva enn du vil kalle det. Og det er så innmari flott. Det er så sykt flott at vi har forskjellige tisser. Tenk hvis alle hadde gått rundt med samme ansikt. Herregud. Sånn, jeg vet ikke om folk har plager med det her, at det gjør vondt, at leppene liksom sitter sånn og sånn. Men hvis det er utifra skjønnhetsidealet, som forresten er helt vrengt med vulvene i forhold til porno og sånne ting, eller tenk deg om et par ganger, vær så snill, tenk deg veldig godt om. Når jeg var 9 år, så tenkte jeg på Barbie-dokkene mine og babyborn, og at jeg måtte passe på den babyborn, fordi jeg plutselig kunne dabbe, liksom. Jeg tenkte ikke på tissen min, at den så sånn ut, og den så sånn ut. Så jeg tenker nå at jeg skal hoppe i dusjen. Det har vært en veldig hektisk dag i dag. Jeg har kranglet litt, og jeg har tullet litt, og jeg har jobbet mye, og jeg har stresset, og jeg har trent, og nå tenkte jeg å ta meg en dusj og ta en velfortjent avslapningsperiode i min seng. I morgen så skal jeg på roadtrip med pappa til Oslo, så det gleder jeg meg til, for å slappe av litt grann. Altså det beste jeg vet er jo roadtrips. Å herregud, det håret her da. Skal jeg dusje det i dag, eller hva tenker vi? Hva tenker vi? 15. desember. Nå har jeg vært på den lille roadtripen med pappa til Asker og Oslo, men ja. Same but different, you know. Nei, det er ikke Oslo i det hele tatt, men han skulle hente en bil. Nå er jeg hjemme, klokka er 11:30. Og jeg tenkte å åpne goodieboksen min, som jeg abonnerer på. Ikke sponset, men jeg har abonnert på det i snart et år. Så nå er det juletema. Og det her er egentlig bare en sånn boks som du får. Du betaler 200 kroner eller noe for å få en boks i måneden. Så får man mulighet til å prøve ut litt forskjellige ting. Her er det en mascara brow pencil fra Riffler. Så er det fra Klinik. Moisture Surge Intense. En liten sånn av den her fukteskremen. Og den her har jeg faktisk lurt på om jeg skal kjøpe. Så nå får jeg prøvd den. Så jeg fikk en liten en av den. Fikk en glow cleanser fra The Cure Number Glow. Og en niacinamid serum. Niacinamid. For jeg har jo et annet serum med den her syra i. Nå tenkte jeg å åpne dagens luke, for det har vi ikke gjort enda. Det var jævlig vanskelig å våkne i dag, ass. Er det noen flere av meg som sliter med å stå opp og legge seg, og at man ikke får sove på kvelden og sånn? Nummer 15. Den. Noen bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kinse. Bat Blend Berry. Den her har jeg faktisk. Det er sånn Bat Foam. Men jeg har jo ikke badekar, men det har jeg i re. Så jeg tror faktisk mamma har akkurat den her hjemme. Fytte grisen. Jeg er så størlig i ræva med i dag. Sånn seriøst. Det var skikkelig booty workout last day. Ja, så nå skal jeg egentlig bare slappe av litt, for at jeg er så sliten. Se på noe YouTube og sånt, og så redigere på vloggmessen. Herregud, unnskyld. Jeg har jo ikke vlogget en dritt i dag. Men det har liksom ikke... Det eneste som har skjedd er det at når jeg har vært hjemme, så har jeg bare sittet på PC-en og worked. Eller egentlig i dag så har jeg ikke jobbet så mye heller, for det har ikke vært så mye å gjøre. Jeg har bare redigert på den vloggmessen dere ser nå. Og så trente jeg. La meg si, jeg er så støl i den rabba mi, at det gjør vondt å sitte i senga. Senga er bløt, liksom. Og nå er klokka litt over 10, og jeg tenkte å legge meg. Den økta i dag var helt jævlig, det må jeg bare si. Det var sjukt mye greier. Jeg var helt sånn satt ut av det greiene. Men jeg ville bare si at i dag har vært en skikkelig sånn selvtillitsknekk dag. At jeg vet ikke, men jeg har følt meg så grell i hele dag. Grell, så ekkelt å si. Harry å si. Men jeg har følt meg grell. Jeg snakket jo med dere om de tankene mine som kommer innimellom. Og i dag har vel de tankene sittet i. Jeg må bare slutte å tenke så mye. I dag så har jeg nesten ikke tatt bilder av trynet mitt. Hverken venner eller noen ting, for det er sjeldent. Jeg gjør, men jeg følte meg ikke i dag også. Men jeg håper jeg føler meg selv i morgen med nyvasket hår og krøller. Og jeg har tatt på glød av Sofie Lise sin Selfdown Drops i Dark for å opprettholde selvbrunnen jeg tok på for noen dager siden. Og så tenker jeg vi egentlig bare snakkes i morgen. Nå skal jeg se på Ex on the Beach Sverige. Anbefales, anbefales. Sitter jeg over 15. Ja, ha det.
God 16. desember. Nå har jeg sminket meg litt sånn. For jeg følte meg så jævlig dritt i går og egentlig hele denne uka. Føler meg egentlig ikke så mye bedre heller. Og sminke meg sånn seriøst. Jeg har til og med tatt på masse av mine favorittsminkeprodukter. Og jeg bare føler meg helt jævlig. Vi får åpne dagens luke i hvert fall. Jeg er så støl i rumpa at jeg vil ikke snakke om engang. Det gjør så vondt i rumpa og beina at det blir ikke noe trening i dag, for å si det sånn. Det er så sjukt vondt. Et bånd. Sikkert til å bruke noen sminkeskjær eller noe. Får du høre her. Hvor er barnehagen, lurer dere da på? Nei, jeg er usikker selv, så jeg vet ikke hvordan barnehagen er. Nå skal jeg dra og stemme den gjerningen her. Så snakkes. Så, da har jeg levert fiolinen hvertfall. Det var noen misforståelser med tid, så jeg bare satt den der. Eller jeg snakket med en som skal stemme den og sånn. Så skal jeg hente den, eller vi skal få stemt den på lørdag da. Så det ordner seg jo. Men, nå skal jeg hvertfall hjem, redigere på vlogmessen. Og så skal jeg poste en TikTok, det kan jeg egentlig gjøre nå. Så da tenker jeg egentlig at jeg bare skal rett hjem. Det er ikke så sjukt mye mer spennende som skjer i dag. Jeg har jo sminket meg i dag, så jeg vet liksom, jeg tror det her ikke er den looken jeg skal gå for på nyttårsaften. Jeg har brukt My Bestie med Attitude Shimre og mitt eget andre palett. Altså, se så fin My Bestie paletten her. Oh my god, hvis ikke dere har kjøpt My Bestie-paletten, så koster den 199 kroner. Men den koster 199 kroner hos Vita, Lyko, Cubus, iconbeauty.no og Cover Brands. Hvis ikke dere har kjøpt den, go shop, go crazy. Dere får jo kjøpt den i butikk nå før jul. Så hvis det er noe dere vil gi til liksom en veninne, en kompis, søster, bror, hva enn, så passer My Bestie superflott, og det er veldig rimelig for et palett med 4 nydelige skinnefarger. Så just a julegavetips from me. Kommet hjem fra Re, og jeg hentet masse egg. Because my family are farmers. Og nå tåler jeg egg, så det er jo tipptopp tommelopp. Jeg holdt ikke på å kjøre på et rådyr, men det var et rådyr som faen meg nesten tok selvmord, burde jeg kanskje si. Han sprang jo rett over veien, men jeg har jo så bra syn, og reaksjonsevnen min er jo 110% bra. Så det var ikke noe problem det, men jeg ble jo jævlig redd. Og så ble jeg sjukt redd for at de egga skulle knuse. Jeg bremset jo så hardt at de bare... Men det gikk bra. Egga er topp kvalitet. Takk for at dere så på denne vlogmessen, og så snakker jeg egentlig bare i min neste, som kommer nå på Sendai. Missing someone.